Ja, hei. Rune Fardal, familiekanalen her. Finner meg her med nye hjemmefronten i Norge. Oddvar Espegard. Ja, stemmer. De fleste har jo hørt om han, som bisto en familie for en tid tilbake, og som da kom seg ut av landet. Og så fikk du en straff for å ha... Ja. Du var ikke med i selve operasjonen, men... Nei, vi var ikke med og hverken hentet noen eller kidnappet noen. Nei. Men vi fikk en dom for medvirkning. Medvirkning, ja. Mm. Og 12.6. i år, så kom jo da politiet hjem til deg. Mm-hmm. Og hvor mange år så kom? Det kom en hel tropp, jo var det det? Og... De var på radioen med flere. Nei, det var to stykker. To stykker, ja. To stykker kom fra politiet, hentet Oddvar, til 60 dagers soning. Ja. Ja. Og hvor, hva skjedde? Fortell bare sånn kort, du ble satt i en politibil. Ja. Ble det håndjern og hele greia? Nei, jeg slapp det. Du slapp det? Jeg satt i bagasjen. Bagasjen. Så dro de av gårde, men de svinga nedover og sørover retning Kristiansand til Drammen, og der fikk jeg lov å overnatte hos politiet i Drammen. Ja. Dagen etterpå så ble jeg hentet fra Ilseng fengsel, og de brakte meg opp til Ilseng. Ja, det var kriminalomsorgen det da. Som... Det var kriminalomsorgen. Det er litt rart. Kom opp ned her fra dalen, og så vestover mot Drammen, og så Ilseng. Ja. Kanskje de ikke hadde mer plass i Oslo? Nei, det var vel, de ville ikke jobbe overtid. Nei. Det var sent på kvelden. Ja. Og noen som skulle hjem, og så skulle de til Drammen, og så tok de dem med. Ja, det var noe interessant. Det var noe rart. Ja, 13. i 6. så kommer du til Ilseng. Ja. Fortell litt kort, en sånn innsjekkingsprosedyr, eller... Ja, litt utradisjonell, det var det. Men det gikk greit. Jeg var ikke i gode hjørne. Jeg hadde lagt opp en strategi, men den la jeg i kjelleren nok så fort. Og de var, så det gikk greit. De var greie mot meg. Ja. Ja. Ilseng er jo litt sånn, du fikk et enkeltrom. Ja, først hadde jeg fått en seng der, og så kom jeg tilbake og sa at jeg spurte. Jeg vil gjerne ha et enkelt rom. Ja. Og han gikk tilbake med en gang og ordnet det. Ja. Kastet ut han andre kameraten, og så jeg fikk jeg. Så det var fint gjort. Ja, det er jo litt greit. Når du sjekker inn, så spør jeg alltid om de har et rom med fjellluft og havutsikt. Ja, riktig. Men det var det ikke på Ilseng da. Nei, det kan du si. Ja. Nei, da, de var greit på det punktet. Ja. Litt sånne rutiner. Er det opp om morgenen og ned om kvelden? Altså? Opp gangdøra, avdelingen blir låst opp klokka 7. Ja. Og stengt klokka 10 om kvelden. Så det, da er vi ute 15 timer vel, hele dagen. Ja. Ja, ute i friluft, så... Det er ikke noe å si på det. Er det sånn disse arbeidsoppgaver, eller hva dere gjør, er det både inn og ut, eller det ja. Som du velger, kanskje? Eller? Ja. Ja, det er masse forskjellige oppgaver. Ja. Så alle som vil jobbe og ha sysselsetting, de får sysselsetting. Ja. Så det er fra klokka 8, og så avslutter vi sånn 2:30-3-tida. Ja. Og da har du fri. Da er det fri. Lang kveld, og da er det mat og fri. Er det sånn TV-stue og ja, da. Fasiliteter? Det er det. TV-stue og... Svømbasseng var det vel ikke, kanskje? Nei, men det er bibliotek, ja. Og det er TV på rommet, og grønn plen, og de innsatte slår plen og holder det vi liker, så... Ja. Godt miljø, det er litt spesielt. Mm. Greie gutter her. De inkluderende, de hadde det kjekt, altså det var den gode tonen, det var ikke en sånn hardbarka kriminalitet, det var en god tone. Hvordan var det med mat og sånn? Er det kantiner der, eller er det spesielle måltidstidspunkter? Ja, fire måltider om dagen, og to grupper, vi delte oss, vi gikk en gruppe. Ja.
Jeg synes det var veldig greit. Altså fire måltider, det blir rikelig. Er det sånn koldt bord, holdt jeg på å si, eller var det ferdig med plate? Vær så god. Det var visst koldt bord før koronaen kom. Ah, ja. Men nå står de der, og nå er nå deler de. Gir de maten, eller fyller opp på tallerkenen? Liksom. De deler ut maten. Ja, ja. Men det tror jeg kom med koronatiden. Ja. Men er det sånn at du kan velge litt mat, eller? Når vi har det og det? Ja, det. Ja, da. Det er en velge på. Så er det litt sånn kafeteriaopplegg. Ja, ja. Stå bak disken og fylle på. Ja, absolutt. Ja. Så, og det var midtsommers, det var juni, juli. Ja. Så sola skinte, og det var... Når det var blå himmel, så var det deilig, deilig vær. Det var... Ja. Ferie. Ja, altså, det var en rar følelse. Ja. Fordi at man måtte jo bevege seg, og det var grønn plen. Mm. Så det var en følelse av campingplass. Ja. Jeg må si det. Men... ja. Treningsrom. Vi løfte så mye vekter vi bare ville. Ja. Og så gikk vi runden da, rundt innenfor bygningene der, og det var nok, gikk ytterkanten bortimot 350 meter, så det var bare å gå runde på runde det. Ja. Så vi... Får litt bevegelse. Får bevegelse, ja. Ja. Prøve å... Det er litt viktig. Mm. Bevege på kroppen. Dere hadde litt sånn mat, sier du. Du nevnte for meg tidligere her kaffepausen her. Ja, de var viktige, altså... to lange kaffepauser, og det var jo lagt inn med vilje. Mm. Det var sosialt sammen med de sitte der og kose seg. Vi hadde ikke arbeid for å arbeide. Nei, for å aktivere seg egentlig. Aktivitets... Ja. Det er ikke sånn produksjonsmål. Nei, nei. Får du betalt noe per dag eller tid der inne, eller? Ja da, 83 kroner dagen. Ok. Så det greide seg langt for meg. Hvis de ikke røyker bort pengene, så... Ja. Så da er det mulighet til å bruke det inne, eller måtte det kiosk eller noe sånt, eller? Ja. En dag i uka så var det kiosk. Mm. Lang kø. Ja. Da var det kø 2 timer, og... Ja, så den er ikke oppe hele tiden? Nei da. Bare en dag i uka hvor det er kø, og så ja. alle skal en ha kort, på livet. En kort ja. Dag. Ja. Og der var det kioskvarer. Mm. Og så ringe ut og sånn, går det greit, eller? Måtte du betale for det, eller? Du fikk vel ikke ha mobiltelefonen da går ut til? Kjøpte telefonkort, ja. Og så den gikk greit. Mm. Ja. Gikk han, så det var en fin ordning. Mm. Og ringe ut på. Ja. Det gikk bra. Går det an å ringe inn? Eller må du be om... Da må du ringe vakta, og så henter de deg i et eller annet, eller timer det på... Og så roper de opp. Åja. Ja, så må komme til vakta. Og så kommer til vakta. Så dermed så blir det unntaksvis og aldri. Ja. Det blir svært unntaksvis. Ja, det er jo ikke så mange som ringer inn sånn. Nei. Hvis det ikke er noe spesielt. Det er noe annet spesielt, ja. Ja. Så... 13. i 8. så var du ferdig. Ja, 12. ja. Da var sommeren over. Da var den over. Ja. Da gikk jeg ut porten. Ja. Og... Ble du bare satt ut, eller kjørte du deg til en eller annen kommunikasjon? Hvordan gjorde du det egentlig? Neida, det hadde jeg nok gjort. Neida, jeg gikk nedover bakken og hadde avtalt om å bli hentet. Mm. Så jeg var veldig heldig. Fikk skyss hjem med kjentfolk. Det er litt sånn, du ser på film, når gangster kommer ut fra fengselet, så står mafia-bossen og venter på dem. Akkurat, ja. Nei, her er det litt annerledes. Litt annerledes, ja. Men, nei da, det var underlig. Ja, for det, som jeg nevnte litt i begynnelsen, grunnen til at du fikk en straff der, var jo da at du hadde hjulpet eller bistått at en mor... Mm. Og hennes datter, hun er 16 nå, kom seg ut fra en institusjon. Du var jo ikke til stede egentlig, men Nei. Mor var der med en bil, ja. Plystret på datteren, hun kom løpende ned, og de raste av gårde. Ja. Til en flyplass, ja. Og der ventet et fly, ja. Og så rett til Polen. Ja. Ja. Og da, kjapt og effektivt. Kjapt og effektivt. Det gikk jo egentlig ganske fort da.
Det gjorde det. Ja. De har jo, synes jeg har skjønt, ligget litt lavt i Polen. Ja. De ble jo etterlyst. Ja da, de ble etterlyst. Målen og de. Ja, på noe drabelig også det. Altså, ja. På høy, hva heter det for noe, rød etterlysning i hele Europa. Ja. Very criminal. Men de var jo redde, så de gikk under jorda, altså de gikk i dekning og lå lavt i terrenget i 2 år. Ja. Så det er en fryktelig påkjenning, vet du. Mm. Jeg hørte fra der at de var blitt stoppet på gaten og bedt om ID. Ja. Og så hadde de fått en natt på glattcelle. Ja. For da skjønte politiet, da kom det for en dag at de var etterlyst. Ja. Og da måtte mor på glattcelle, og alle, de ble spredt på nytt. Ja. En forferdelig opplevelse. Ja. Men det endte godt. Neste dag så kom det en forståelsesfull statsadvokat-greie. Mm. Mm. Og forhørte mor, og skjønte hele saken. Ja. Og ga henne fri. Hun fikk amnesti der og da, på flekken. Papirløst. Ja. Amnesti. Så det ligger i systemet at no case, no case. I Polen. I Polen, ja. Men med grei beskjed, går dere utenom Polens grenser, så er dere utrygge. Ja. Men Polen er fint gjort, det skal de ha virkelig honnør for. Jeg har jo vært litt i kontakt med han konsulen som ble utvist. Mm-hmm. Og jeg har jo truffet han nede i Polen senere, og det er klart, de har jo ikke veldig høye tanker om norsk barnevern, for å si det sånn. Nei. Og de ga jo Silje, den Garmo-saken. Stemmer. Fikk jo asyl i Polen. Mm. Så, ja, de kjenner norsk barnevern, og hvis det ikke er veldig alvorlige ting, så vil ikke de egentlig sende noen tilbake. Nei. Særlig ikke på det grunnlaget her. Så. Det var tydelig bevis for det. Mm. For jeg husker jo jeg har jo intervjuet moren et par ganger, og hun har jo fortalt, historien ligger jo ute, hvor de kom hit til Ål og skulle selge en hund. Ja. Og så solgte de hunden, og så ville ikke kjøperen ha den, og så var det et eller annet med at kjøperen sendte en bekymring. Ja. Men ikke de ville ta hunden tilbake igjen. Og så rullet det med barnevernssjefen, eller eks-barnevernssjef i Ål, da. Sagabråten var jo inne, og jeg var faktisk med henne i møte med Sagabråten. Og da hadde Sagabråten et brev når vi kom. Rune Fardal fikk ikke være med inn. Og så ringte vi advokaten hennes, vi hadde en advokat. Og så tok han en liten pep-talk til dem, og da, ja, bare kom inn. Kom inn. Og da husker jeg hun, Sagabråten, sa at hvis vi skal flere møter, så må Rune Fardal være med, ellers så kommer ikke mor. Riktig. Ja, og da fikk vi til og med direkte nummer inn til Sagabråten den gang. Ja. Så du, men, ja, du fikk det til, du? Ja, vi ga oss ikke, vet du. Jeg husker mor satt der med svarte solbriller, bare sånn demonstrativt. Rune Fardal snakker. Riktig. Da var det ikke så mye du fikk til, og så... Men det var jo da før de kom seg vekk. Ja, det var den første perioden. Det var det, ja. Ja, Sagabråten, hun forsvant jo. De skrev vel offentlig at hun, det var slitsomt å være barnevernssjef. Det var stor påkjenning. Hun brukte avisa og si det at Ja. Du må ha en 9 måneders pause. Ja. Lokalkjente vet vel at det er kanskje litt andre ting, så det er nok ikke ble... akkurat sånn som hun gikk ut i avisa med. Hun fikk vel heller, reisepass, for å si det mildt. Heller reisepass, ja. Absolutt. Ja. Nå er det i hvert fall en ny barnevernssjef, så hun kom jo ikke tilbake i den plassen. Ja, det siste er vel nå egentlig at politiet nå har reist en ny rettssak mot mor. Ja. Og den skal være i nede i Søndre Østfold tingrett. Det blir Moss, ikke det? Jo, riktig. 30.10. i år. Ja. Mor er i Polen, og jeg tror ikke hun har tenkt å komme hit, for å si det sånn.
Og da får vi se etter hvert, kanskje vi skulle møtte opp. Det er en straffesak, den er åpen. Ingen grunn til å stenge den, ingen barnevernssak. La oss møte opp i den retten 30.10. Mm. Så de må ha en stadion for å fullføre retten. Og så ser vi om vi kan få lagd litt beskrivelser av de som er delaktige i denne saken. Fordi 16-åringen, hun beskrev jo, hun lagde jo tegninger av seg selv. Hun gråt, hun ville hjem. Hun begynte vel å selvskade seg, gjorde hun ikke det? Eller? Jo, det gjorde hun nok. Og så gikk hun til legen. Ja. Og det var mer enn en gang. Ja. Fortalte legen hva hun ville. Ja. Hun ville helst ta livet sitt. Ja. Takket være norsk barnevern. Mm. Innelåst 14 måneder ja. I barnevernets... altså, hun fikk egentlig fengselsstraff. Ja. Ja, på forskjellige adresser, men innelåst innenfor fire vegger. Ja. Hun ble flyttet ja. I den tiden, gjorde hun ikke det? Jo, på fire adresser. Fire adresser, for jeg mener å huske at hun klarte å sende et bilde til moren sin. Ja. Av et, og da var det på et lekeplass med veldig spesielle leker. Mm. Og så begynte vi å google de lekene, og da var det ikke så mange steder i landet. Og så fant vi ut faktisk hvor hun oppholdt seg, og da ble hun flyttet etter det. Mm. Mm. Så ja, vi er på sporet, som det heter. Absolutt. Men hun er med moren sin i Polen, de er 16. De ligger litt lavt i terrenget, naturlig nok. Men de er fri. Det er det. Og det er ikke sikkert hun hadde vært i livet hvis ikke Oddvar hadde, hva skal jeg si, bistått. Selv om hun ikke var delaktig i akkurat handlingen, så er det ikke sikkert at hun hadde vært i livet med selvmordstrusler. Nei, de sier det selv da. Kan man bare spekulere i, ja. Men sånn som vi kjenner de, så er det god mulighet for at det hadde gått galt. Og da hadde jo Saga Bråten sittet på ansvaret. I stedet så blir du straffet for å hjulpe til. Det redda de egentlig. Det var slik også, skjønner du, at psykolog Ragnhild Pettersen, ja. Hun har skrevet en lang rapport, mm. 56 sider, og erkjenner det at vi kommer ingen vei med denne jenta. Nei. Vi klarer ikke å forandre hodet på henne. Nei. Men vi beholder henne et år til. Ja. Og den er temmelig stygg, altså. Det, ja, Ragnhild Pettersen kjenner vi jo til. Ja. De som har vært i barnevernet en stund. Hold henne i fengselet, uten skolegang, ja. Uten undervisning, ja. Uten gymnastikk, uten aktivitet. Ja. Nei, det, det var liksom greit med Nabomes mor, som egentlig var besøk fra Danmark, for de var bodde i Danmark. Ja. Det var ikke greit. Og da skjønner man jo hvor galt dette systemet egentlig er. Og så har vi heldigvis helter som Oddvar, som bistår, tross at man får litt ansvar etterpå. Det er jo en del av oss som har fått. Men vi må jo berømme Oddvar. Han gjorde en kjempeinnsats. Vi kan vel si at han redda den familien, hvertfall, eller fra et barnevern. Et barnevern som egentlig ikke har så mye godt å si om. Nei, det er grusomt, egentlig. Ja. Da har vi fått det meste. Kommer sikkert mer etter hvert. Men husk rettssaken 30.10. I Søndre Østfold tingrett. Da skal den saken gå. Da kommer det en aktor. Det er vel, så vidt jeg har sett, Grete Bollestad. Jeg vet ikke om hun er datteren til... KrF Bollestad. Det kan vi jo finne ut. Ja, ja, vi mener det. Ja. Og Bollestad kjenner vi jo historien til, hvordan hun anga en familie som da avslørte at hun hadde begått ulovligheter som ordfører i Gjerstad. Ja. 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 Hyttet du. Ja. Nå måtte hun vel gå, skvisa ut på KrF. Så, anyway... Det er politiadvokaten tilhører Øst politidistrikt på Ski. Og det er hun som er aktor da, i saken. Ja. Og skal kjøre saken. Så tredje tiden, folkens, om vi har mulighet. Det kommer sikkert mer om dette senere. Og så møter vi opp og støtter familien i Polen. Ja. Kjempe, kjempebra. Mm. Da har vi fått med det viktigste. Mm, ja. Ok. Oddvar er tilbake, klar for birøkt. Ja. Ja, de har vel gått i hid, kanskje, men du må kanskje... Nå har vi gitt i vintermaten, vintermat, ja. Så nå roer det seg. Ja. Ja.
Da... De går inn til hvilen, akkurat som bjørnen. Ja. Ja. Mm. Når er de våkne igjen? Når varmen kommer, eller? Varmen, ja. Mars-april. Mars-april, ja. Da er det fullt trøkk. Da er det fullt kjør. Ja. Ok, folkens, da har dere fått et lite innblikk i den, og så støtter vi folk som Oddvar hele veien. Vi kan ikke la oss plukke på nesa av et system som ødelegger barn og familier, som vi jo kjenner ganske godt til. Ha det bra. Vi snakkes. Hold trykket oppe. Det er det jeg pleier å si. Det hjelper. Veldig bra.